og velkommen til Kunstlek hjem til deg. Vi skal vise hvordan ting man har liggende hjemme kan brukes i kunstlek. Mitt navn er Nina, dette er Anders, og sammen skal vi lage monotrykk. Men hva er egentlig monotrykk? Mono, det betyr én, og trykk, det er jo et avtrykk som man bruker en plate for eksempel til å trykke et bilde på et papir. Hva trenger vi for å lage monotrykk? Vi trenger jo papir, farge og noe å trykke med, en plate. Platen kan man bruke en type plastplate som er veldig egnet. Hvis du ikke har det, så kan du lage den selv av en gammel boks for eksempel. Man kan også bruke en kartong som er glatt. Eller kan man lage det selv med en treplate med folie rundt. Til å ta på malingen så kan man bruke en rulle hvis man har, eller en kjevle kan man bruke. Man kan også bruke en litt bred pensel, eller en svamp. Og så kan man jobbe videre med fargen med Q-tips for eksempel. Fargen kan man ta rett fra boksen, eller kan man lage en flaske med litt våtere maling. Så det er veldig greit å ha en flaske med rent vann til å holde ting fuktig. Og det er mer eller mindre det man trenger. Og du kommer sikkert på masse hjemme. Du kan bruke egentlig det meste. Kult! Da går vi i gang. Vi begynner med å blande fargene. Det kan være akryl eller gouache. Bare at det er liksom en vannfarge, veldig greit da. Så jeg bruker gjerne gamle ketchupflasker, som er veldig fint. Og tilfører for eksempel en fin rødfarge. Og så er det greit å bruke litt vann for å få den litt smidigere og mer flytende. Ikke for mye, bare en liten skvett. Hvis du ikke har flasker, så kan du også bruke beger til å blande i. Til å starte med, begynner vi med plastplater. Påfører malingen. Det kan man bruke til å tegne med. Og så kan man også tilføre vann, som vi var inne på i sted, for da får du veldig fine uttrykk. Så egentlig så er denne platen klar til å trykke nå. Og da snur du den. Ok. Så det er et første trykk som er veldig enkelt. Vi kan gå videre med å bruke en rulle. Ta litt mer maling da. For da lager du en mer ren flate. Og et godt poeng, Nina, hvis du skal skrive noe, for eksempel navnet ditt, så må du skrive speilvendt, altså baklengs. Oi, sånn ja! Ja, det var helt riktig. Er det ikke det? Sånn. For eksempel da. Så bare stryker du over. Det ble litt spennende. Det ble nimb! Ja, det ble... Man kan alltid jobbe videre på de platene man har begynt på, eller kan man vaske med vann. Det er jo vannfarger, så det er veldig lett å rengjøre. Men nå kan vi også gå inn med en helt fersk farge. Vi lager en blandingsfarge. Da kan vi lage litt sånn drypp. Og gjerne holde platen våt, da, for da får du veldig fine effekter. For en abstrakt. Det ble veldig flott. Ja, så nå er kanskje du klar, Nina, til å begynne å male litt. Ja. Eller trykke. Nå er jeg spent på trykkingen. Nå kan du tilføre ganske rikelig maling. Ok. Og så kan du bruke den rullen du har der, for eksempel. Rikelig maling. Og så kan du for eksempel ta litt plast på fingeren din til å skrive direkte med, eller tegne direkte i fargen. Ok, sånn. Jeg lager en sol. Det er fint at du ikke skyver seg for mye, men det går fint. Nå kan du prøve å stryke lett, med håndbaken er fin. Sånn. Så der, da har du et fantastisk trykk da. En rosa sol! Nå har du lyst til å skifte farger. Du kan bruke så mange farger du vil, men da er det greit å vaske med litt papir. Ja. Og igjen vann da. Og vann. Så den sprayflasken er liksom god for alt. Den bruker du hele tiden. Når man lager disse her, hvis man lager svake trykk for eksempel, så kan man bruke det som bakgrunnen til nye trykk når du har tørket, eller til å tegne opp på. Lage for eksempel bakgrunner som kan minne om uvær eller landskaper.
Anders, hva synes du om dette? Det er jo nydelig. Hva er det du gjør nå, Anders? Nå prøver jeg å dryppe på malingen på platen. I stedet for å rulle den, så får du en annen type trykk. Ja. Jeg har brukt veldig mye farge nå, for du får skvist utover. Ja, å, se på den. Allerede nå så er det jo ganske flott. Og så kan vi jo for eksempel prøve større ting. Ja. Og da kan vi også prøve andre materialer, for nå har vi ikke så store plater, så jeg kan bruke en papp, en kartong. Ja. Og du kan bruke en treplate, for eksempel. Treplaten kan du pakke inn med plast for å få den mer... Sånn litt glatt, liksom? Glatt, ja. Det er jo veldig gøy alltid når man løfter opp disse platene. Da vet du ikke hva du har fått. Men ikke sant? Sånn. Det kan man jo bare trykke litt på. Ja, ja. Du kan stå på den også. Sånn? Flott. Oi! Se der, ja. Se her, vet du. Se på den. Altså, den her ble jeg så fornøyd med. Kanskje jeg skal ha den hjemme i stua, faktisk. Tusen takk, Anders, for det vi har lært i dag. Det har vært kjempegøy. Så da er det bare å ønske dere der hjemme lykke til med å lage monotrykk.